Ok. Nå befinner vi oss, som brevet tilsier, et sted utenfor Florida. Her er Golfstrømmen sterk. Den går i 2-3 knop. Så da tenkte vi å spare oss for noen frimerker, og så sender vi brevet hjem via flaskepost. Jeg skal lese det før jeg putter det i flaska. Hei og god dag. Sender en hilsen til Fedrelandet i håp om at denne trofaste Golfstrømmen skal skylle dette brevet opp i fjæresteinene på vestlandskysten en gang i løpet av sommeren. Til den som finner dette brevet, ber vi om at du tar kontakt på mail turbosalas@gmail.com eller på telefon til 828-2832 for å gi en bekreftelse på at eksperimentet vårt lykkes. Vi snakkes. Hilsen Mats, Martin og Gaute. Så har vi datert det og skrevet hvor vi er. Så da gjenstår det bare å få ned flaska. Veldig bra. Det er ordentlig skås i armkroken min, da. Ja, det er framtidsdama som svarer der. Sånn. Kunne jeg ikke sett med frihetbrev på Gaute? Send i morgen. Sånn, da hiver jeg en i sjøs. Kast deg en.